En annen kjempe innlemmet I flyvåpnets materiellpark. Det typen C-119F, som går under kjellenavnet flygende godsvogner. Det norske flyvåpnet har hittil fått 3 slike, og 5 til kommer I løpet av høsten. Flyen gir plass til 40 soldater med pakning og fullt utstyr, eller til tilsvarende rullende materiell. Marsfart 350 km I timen, rekkevidde 1500 nautiske mil. Den formelle overlevering av flyene fant sted på Gardermoen, og ambassadør L. Corinne Strong ønsket det norske forsvar til lykke med flyvåpnets nye kjempebaby.